Hei, jeg og Anders, vi har laget en påskequiz til dere. Da får dere 10 spørsmål hver dag i forskjellige kategorier. Når vi leser opp spørsmålene, så leser vi ganske fort, sånn at det kan være lurt også å trykke på stopp, sånn at dere får litt tid til å tenke dere om. Svarene på spørsmålene, de ligger rett nedenfor videoen, men det er ikke lov å juks og gå inn og se på hva svarene er før man har prøvd. Ok, da begynner vi på spørsmål nummer 1. Hva heter det største dyret i verden? Spørsmål nummer 2. Hva er det største landdyret i verden? Og spørsmål nummer 3. Hva er det høyeste landdyret i verden? Spørsmål nummer 4. Hva slags dyr blir kalt skogens konge? Spørsmål nummer 5. Hvilken dyr som blant annet bor på Svalbard og på Nordpolen, er det som innimellom jakt på mennesker for å drepe og spise dem? Spørsmål nummer 7. Hva heter den fisken som har skjegg? Spørsmål nummer 7. Hvilken dyr er det som tar livet av flest mennesker i løpet av et år? Spørsmål nummer 8. Finnes det ulv i Norge? Spørsmål nummer 9. Dette er bildet av en bjørn og en bjørnunge. Hvor bor bjørn når det er vinter? Spørsmål nummer 10. Hva heter det dyret her med et stort horn på nesen?